Nå var det jul, nå kjører vi på og trykker til hver jævla kveld. Nå fyrer seg kannekamp her nå. På rommet til Mike hver eneste dag blir det hyggelig folk i et trivelig lag. Kalender, kalender. Ja. Så blir det nok en trivelig gjest som skal sitte her. Njå! Velkommen skal du være tilbake hit til det her. Kjempegøy at du har lov til å komme. Altså, jeg fikk lov til å komme. Nå er vi jo kommet til 17. desember. Da er det jo bare 3 måneder igjen til jeg fyller 24. Nei! 7. februar der, altså. Over til natt, Njå. Er du fortsatt single? Fortsatt single, ja. Ja. Mm. Så dere damer der ute som har lyst til å få litt julekos. Veldig koselig at du er her, Njål. Vi må nesten over til dagens sketsj. Ja, det er surt i dag, altså. Bortimot 15 effektive. Det blir spennende å se, altså, om dette går. Martin Marki legger ut på et nytt villmarkseventyr. Planen er å komme seg ned nå til byen og få kjøpt disse julegavene da. Sammen med kompanjong Alec utforsker de juletrøkket gjennom en hel adventstid. Det går jævlig tregt her altså. Vi bruker også flere minutter på bare å stå og kikke. Kvarters tid i hver butikk. Vi må begynne å effektivisere noe jævlig. Fantastiske opplevelser. Vill bykultur dette her. Flott å se utover altså. Ordentlig fin natur her. Utfordringer. Alec, nei, jeg trenger ikke. Alec, kom her! Nå er jeg jævlig usikker på han har tatt veien, altså. Litt trøblete situasjonen her. Kan jeg lett gå på en smell. Og samhold. Alex! Flink gutt. Han viser at han liker å ta ansvar og går i led. Det er bare noe av det de har i vente. Det er 25 minus her nå, småkjølers. Faen, altså. Nå har Alec vrikket foten. Og noe jævlig, altså. Gå ikke glipp av denne utrolige ekspedisjonen. Venstre nå. Venstre. G! G! Premiere våren 2015. Skal dere være, og det er en sann fornøyelse å sitte her sammen med en Njål. Du, vi må nesten åpne luka! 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 Heppa de boppa sykka! Ja. Er det greit for deg, Martin, om vi i bandet også får smake? Ja, gjerne. Er det greit, liksom? Bare ta en runde, og så snakker jeg med Njål om bordingen der. Nå er det rett før du kommer rett tilbake til dere. Ok. jo. Det er veldig kult at dere stiller frem. Oi! Hva synes du om dagens øl? Som passer seg, kanskje? Passer god. Ja, det var akkurat det tenkte jeg også. Ganske digg. Strål her altså! Føy! Føy!